for en debatt og ha med Olav Lysne, det kan jo kanskje fungere ganske bra. Så kan jeg be Bjørn Erik, Arve og Bjørn om å komme opp på scenen. Bjørn Erik. Pest eller kolera, hva din tanke rundt Olavs kommentar på det? Nå er vel kolera en form for pest, det ikke det? Så nei, jeg kan ikke svare på det selvfølgelig, men i det jeg sa I sted, så ligger det jo en erkjennelse av at vi skal ikke lukke døren for at e-tjenesten skal få nye kapasiteter. Men vi nødt til å gå inn I dette på en helt annen måte enn det vi gjør nå. Og spesielt I lys av den siste dommen, som jeg ikke har tenkt å si så veldig om, men jeg synes at Arve på en helt forbilledlig måte klargjorde hvordan det var, og grensene for den. Men jeg har lyst til å bare dra en liten parallell igjen til hva som skjedde når datalagringsdirektivet ble vedtatt I Norge I form av en lov, kjent gyldig av domstolen. Da prøvde man å gape over alt for mye. Jeg tror det var veldig dumt av politiet, og spesielt politiets organisasjon, som klarte å kisse opp en politisk debatt, sånn som jeg så I hvert fall, som gjorde at man vedtok en pakke som egentlig svekket politiets virkemidler eller muligheter til å bekjempe alvorlig kriminalitet. Det min analyse av det. For der var det fragmenter I det forslaget, som jeg tror ville passert ganske godt en proporsjonalitetstest I en domstol, for eksempel lagring av IP-adresser I lengre enn 3 uker enn det som tilfellet I dag. Jeg tror at det nok, og det har jo politiet sagt mange ganger senere også, at vi trenger tilgang til IP-adresser, og vi må kunne lagre det, det må lagres lenger for å ha tilgang til det, blant annet for å bekjempe spredning av barnepornografisk materiale på nettet. Men situasjonen I dag, at den debatten nesten død. Og jeg tror det skyldes at man prøvde å gape over alt for mye den gangen I 2011, man vedtok dette I Norge, eller når direktivet ble vedtatt. Ja. Så jeg tror det fryktelig dumt at man går brett ut og lager noe som liksom skal omfatte alt, alle gode ønsker fra en e-tjeneste skal liksom samles I en boks, og så skal man få det. Så jeg tror man må spole tilbake til start, og så må man se hva det man trenger, og hva det man har, altså ut fra de reglene vi har nå, etter den nye e-dommen, hvordan skal man formålsbegrense dette, hvordan skal man begrense personkretsen på en annen måte om det som tilfellet I dag, altså alle de kriteriene som ligger både I DLD-dom 1 og DLD-dom 2. For jeg mener helt oppriktig at dette forslaget kan ikke vedtas sånn som det I dag, da jeg stygt redd at vi havner I akkurat den samme situasjonen som vi var I datalagringsdirektivet, at det blir kjent og gyldig av domstolen på et eller annet tidspunkt, hvilket domstol det vet jeg ikke, men at det blir kjent og gyldig, og jeg tror ikke det formålstjenlig heller for e-tjenesten, fordi da kan de få færre virkemidler enn kanskje det de trenger. Så det et ja til at vi skal I forsvar, men nei til digitalt grenseforsvar, slik Lysne II har fremlagt? Selvfølgelig det et ja til at vi skal ha et forsvar. Altså, jeg har vært en venn av forsvar I mange år. Jeg gikk på Forsvarets høyskole for 2 år siden. Jeg følger forsvarsdebatten tett. Og jeg tilhenger av at det skal være gode kapasiteter I også det digitale forsvaret av Norge. Men det må være begrensninger I det. Og det må veies mye tyngre, eller personvernhensynene og EMK-avgjørelsen må veie mye tyngre enn det som tilfellet I dag. Nå var det selvfølgelig litt uheldig at denne dommen kom etter at utvalget var ferdig, selv om det for så vidt bare endrer den juridiske argumentasjonen vår, altså den faktiske argumentasjonen at dette inngripende mot personvernet, og så inngripende mot personvernet at ikke kan vedtas I sin nåværende form, den endrer seg ikke etter den avgjørelsen. Vi har bare fått et ytterligere argument for at det ulovlig. Bjørn, for eller mot digitalt forsvar, og da ikke Lysne II, men hva deres forhold I FN når det gjelder forsvar? Forsvar bra. Jeg bare helt enig med Bjørn Erik. Men det jeg gikk på synsegreia mi, om disse prinsippene som ligger I bunn for at vi faktisk har et fungerende, liberalt samfunn. Det ikke ekstra ting. Det ting som må være først, fremst og før all jus, før når du begynner disse diskusjonene. Jusen skal bakke opp rundt dette. Det ikke slik at disse tingene konsekvenser av jusen. Det omvendt. Og det prinsippet forsvinner lett når det juss og lover som dominerer debatten. Ikke fordi at juristen ikke skjønner det, men fordi at det ikke sånn de snakker.
Ja, det er mitt synspunkt. Vi skal ha et forsvar, selvfølgelig. Men i den argumentasjonen som jeg først og fremst etterlyser, er mer, jeg vil si, realisme, da. Fordi når jeg lager IT-systemer daglig, og når jeg så på disse greiene her, så ble jeg ikke imponert. Og jeg tror rett og slett ikke på at de folka som sitter og lager sånne ting i e-tjenesten heller blir spesielt imponert av dette. De har kanskje tatt og plukket ut en... Altså, jeg vet ikke dette, men jeg gjetter på at de har tatt og plukket ut et fragment som så skal være inn i en større helhet. Og denne helheten er utlått i problematiseringen av rapporten, og det betyr at konklusjonene er ikke spesielt sterke. Så det er kanskje mitt sterkeste argument, skal du... Mitt sterkeste poeng. Altså, hvis du først skal veta disse greiene her, så bør du vite hva du gjør. Og ut fra det denne rapporten skriver, så gjør vi egentlig ikke det. Arve, du gjorde et ansikt på noe han sa. Jeg er helt enig, altså... Juristene kommer etter og skal lage lovgivning i forhold til å prøve å regulere noe som ute i den virkelige verden. Jeg blir jo litt skremt når jeg hører en som da teknolog si at de teknologiske forslagene som ligger i denne rapporten, de vil ikke være formålstjenlige i det hele tatt. Og det tyder jo på kanskje at... Da har vi på en måte innvending imot det fra to kanter, dels fra den juridiske kanten og dels fra den tekniske siden. Og da er det vel grunn til å gjøre som Bjørn Erik sier, at her bør det opprettes et kanskje noe bredere sammensatt utvalg med en litt annen form for kompetanse og bakgrunn til å utrede hva gjør man for cyberforsvaret i Norge. Og jeg ser på cyberforsvaret som en veldig viktig og vesentlig del av det forslaget som har kommet. Når det gjelder den terrorbekjempelsesdelen, så er vel den som jeg var inne på i min innledning litt dårligere underbygget enn, og litt mer på en måte anekdotisk underbygget enn hva cyberforsvarsdelen kanskje egentlig er. Så jeg tror på at man er nødt til å kjøre en runde til på dette. Olav? Ja, jeg kan kommentere det litt på dette med teknologisk altså nytteverdien, for det en av disse spørsmålene som kommer opp, altså vil dette her i det hele tatt hjelpe noe som helst, sett i lys av den krypteringen som er på vei. Og så er det sånn at dette er et ganske gyldig spørsmål naturligvis, og det er ekstremt vanskelig å diskutere, fordi det går inn i deler av måten etterretningene rundt om i verden jobber på, som ingen vil snakke om åpent. Men bare la meg si noe som er opplevd som alle kommer til å skjønne, at det er tilfellet, altså kryptering finnes, kan man dele inn i tre grupper. Det er det alle vet at kan krekkes, og du finner oppskrift for hvordan du knekker på internett. Det er den ene del, veldig vel. Og så er det resten av den kan også deles i to, ikke sant? Det er den delen som ingen kan knekke. Og så er det en gruppe til som er sånn at jo, det finnes etterretningstjenester som kan knekke det, enten fordi de har fått tak i nøkler via vanlig spionvirksomhet, om man vil, eller på annet vis. Og så er det sånn at, jaha, hvor stor er den delen? Er den sånn at det gir verdi til et ganske digitalt grenseforsvar for etterretningstjenesten? Jeg skal ikke prøve å si noe veldig om det, men det vi ser er at alle disse landene som har det, hvis det vi kan prøve å avlese, er det noen av de som nå er i ferd med å avvikle dette fordi de ikke får nytte av det lenger? Det ser vi ikke noen spor av. Så ut av det kan vi kanskje avlese noe. Så tror jeg vi alle sammen blir enige om i løpet av et tiendel sekund at den dagen dette ikke er nyttig, så skal vi definitivt ikke ha det. Det tror jeg ikke vi behøver bruke tid på å diskutere. Og så har vi da tenkt oss et tilsyn og et EØS-utvalg som har som oppgave å se på den siden av saken. Og så kan jeg si en ting til som er litt teknologisk her. Noe som Føyen sa som jeg synes var veldig interessant, det er dette med korttidslagret. Der har vi altså foreslått at jo, det skal tas ut ufiltrerte data et lite sekund om gangen, kanskje et sekund i døgnet, og som gir mulighet å jobbe med teknologisk. Og så ser jeg at det er en gråzone. Jeg er helt enig med deg, det er det sannsynligvis, for dette snakket vi en god del om. Og så er det sånn at ja, men hvis vi ikke får lov til å ha det lagret, så vil jeg nok anbefale at da skal vi ikke gjøre dette her. Og grunnen til det, og det tror jeg Bjørn Remseth vil skjønne veldig godt, at vi kan ikke sette teknologer i gang med å lage uthentingsmekanismer fra noe som dypt sensitivt, uten at de får lov til å se hvordan disse strømmene egentlig ser ut. For det er det disse kortlistelagere faktisk skal brukes til. Så hvis de blir bedt om å jobbe i blinde, om å for all del sørge for ikke få med seg noe de ikke skal få med seg ut,
da må vi være veldig forsiktig. Så her, der tror jeg vi på et punkt hvor jussen gjør det litt vanskelig for oss. Altså kombinasjonen av juss og teknologi gjør det litt vanskelig for oss. Bjørn? Jeg hadde tenkt å si en ting, nå skal jeg si noe annet i stedet. Og det om metadata. Fordi det ikke entydig hva det for noe. I noen tilfeller så det greit at om du vil konflikten tingene ligger i, hvor kommer det fra, hvor skal det til, når skjedde det, hvor langt det? Men det også slik at man fra disse tingene kan avlede andre ting i større eller mindre grad, automatisk. Det er ikke noen mennesker som ser på det. Så kan man spørre seg, de tingene som da automatisk avledet, det metadata det også? Jeg vil argumentere for at det det. Og det betyr det at man kan se for seg en situasjon der hvor du får at det har en hel haug med agenter, intelligente agenter som i dataprogrammer, som sitter og ser på deler av dette her sanntidslagret i sanntid, plukker ut stadig økende mengder med metadata, som så det som blir sendt opp. Så selv der det ikke liksom entydig hva korttidslager eller metadata betyr. Dette ting som endrer seg praksis fra dag til dag, da. Bjørn Erik? Jeg tror, så vidt jeg husker, så skriver dere vel at korttidslagret skal lagre tidsintervall på 8-9 minutter. Så det vel flere noen sekunder, etter hva jeg husker, at dere skriver. Og det kan man jo også utlede data fra. Men det for så vidt ikke det jeg hadde tenkt å kommentere. Det jeg hadde tenkt å kommentere at den dagen, det du sier, at den dagen hvor dette ikke aktuelt å bruke lenger, så vil det bli avviklet. Og det tror ikke jeg kommer til å skje. Fordi at man avvikler det at man avvikler et overvåkningstiltak, det har vi vel ikke sett spesielt mange eksempler på. Da finner man heller nye måter å bruke det på, sånn som flere av, eller begge de andre innleder var inne på. Her har man et datalager. Hva det man egentlig bruker disse flotte metadataene til? Jo, da kan man la andre få tilgang til det. Man kan utdype muligheten for å gjøre nye typer analyser, og så videre. Så jeg helt overbevist om at det det som kommer til å skje. At man nå bruker masse millioner kroner, for dette kommer til å bli, vil jeg tro, veldig, veldig dyrt hvis man skal få på plass dette systemet, og at man da etter hvert ikke får brukt for det lenger. Da kommer man helt til å utvide bruken av det. Det tror jeg kommer til. Olav, hva tenker du? Ja, nei, naturligvis, altså dette er en klassisk problemstilling, og den tror jeg vi skal på alvor. Så, samtidig så tror jeg at vi skal holde tunga litt rett i munnen i den diskusjonen der, fordi argumentet til Bjørn Remseth her, det at ja, men det kommer til å bli unyttig, for det ikke informasjon å hente ut av det. Da det heller ikke noe for noen som ikke kan knytte krypteringene. Og da det jo heller ikke nyttig til noe utvidet bruk, ikke sant? Fordi alt sammen er kryptert. Jeg tror at hvis Bjørn Remseth har rett, så tror jeg ikke vi kommer til å gidde. Det heller ikke etterretningstjenesten. Men dette, så, bare, nå skal jeg ikke være alt for retorisk her, men dette sa vi til utvalget når vi var hos dere. Dette refererer dere i rapporten som et av de viktigste poengene datatilsynet kom med, nemlig at overvåkningstiltak som innført blir ikke opphevet. Det skriver dere i rapporten deres. Ja. Husker til og med hvilket side det står på. Ja, det er helt utmerket, og det er et grunnleggende problem. Men jeg tror at dersom argumentet til Bjørn Remseth er riktig, at dette vil bli unyttig på grunn av kryptering, vel, så det også unyttig til utvidet bruk. Det vil jeg fremdeles stå fast på at det riktig. Så jeg har lyst til å si en ting om TV2-dommen. Jeg ikke jurist, så nå ser jeg litt usikkert bort på Føyen. Altså, mange kommer bort til meg og sier at oi, teledonomen var vanskelig for deg. Nei, den var ikke det. Jeg synes den var helt utmerket. Jeg synes faktisk den var en svært, svært god dom, nettopp fordi den gjør akkurat det jeg er opptatt av. Den går ikke inn og tror at vi kan løse personvernutfordringene med å si at det peker på steder hvor etterretningstjenesten ikke får lov til å være. Det kommer vi ikke til å gjøre. Alle steder etterretningstjenesten kan være har akkurat det samme problemet ved seg. Men hvis vi skal ha sjans for å adressere det med det hele tatt, så må vi ta utgangspunkt i hvilken informasjon og under hvilken omstendigheter er det etterretningstjenesten skal få lov til å se dem. Og så må vi bygge kontrollmekanismene rundt der. Og så er jeg veldig glad for den debatten vi har her, fordi den debatten som går på, ja, men de kontrollmekanismene som vi foreslår, de gode nok? Fordi jeg tror det der slaget kommer til å stå. Og så jeg veldig glad i TV2-dommen av en grunn til. Den gjør det veldig, veldig klart at store deler av digitalt grenseforsvar, slik som vi beskrev det, altså definitivt ikke lov til straffeforfølgingsformål. Det veldig fint. Det en godt vern mot formålsutglidning i den veien. Da har vi altså ikke nødvendigvis, med forbeholdene til Føyen sier, nødvendigvis lagt formålsutglidningsvernet mot at PST skal få tak i disse dataene til norske politikere, men man har lagt til en domstol i EU. Er jeg på jordet, eller? Du inne på noe helt riktig. Det er ikke så gærent. Jeg vil gripe fatt i noe annet du sa, som går på din kommentar til Bjørn Remseth.
på at hvis dataene ubrukelige, så vil man legge ned. Jeg tror at utviklingen I en slik situasjon vil bli en litt annen. Da vil dette måtte få en annen innretning for at det skal gi verdi for etterretningen. Man har allerede et opplegg, og så må man bare gjøre det litt bedre for at etterretningen skal få det de vil. Det den ut, den retningen jeg tror dette kan komme til å få. Men dette jo synsing. Det ja, ikke sant. Men da det jo heller ikke ubrukelig, den forstanden Bjørn Remseth sier. Det sa jeg ubrukelig, det mulig at jeg gjorde det. Jeg tror jeg mente mindre og mindre brukbare. det vil være formålsutglidning. Det vil det være. Men dette går med på juss og fra en anonym person. Det I det hele tatt mulig å innføre, om det digitalt grenseforsvar eller en tilsvarende løsning, uten å måtte gjøre noe med grunnlovens paragraf 102, som går på personvern? Arve? Svaret på det vel tja. Altså, det jo, dette grunnlovens paragraf 102 beskytter jo på et generelt nivå. Mens det jo måten lover implementeres på som avgjør den gjeldende rettstilstanden I de ordinære domstolene. Men det klart at grunnlovens paragraf 102 må vurderes veldig nøye I forhold til den loven som eventuelt kommer. Mm. Hvordan forholdt dere til det eksisterende lovverket og 102, Olav? Det vi forsøkte å gjøre, det altså vi var veldig klare over at på dette området her, så var det ganske uklare rettsgrenser. Nå bruker jeg antagelig veldig, veldig feil språkbruk. Juristen for skjønnsmessig greit. Skjønnsmessig ok, flott. Så tror jeg vi prøvde å få til noe som jeg tror hele salen vi enige om. Altså la oss nå for all del ikke havne der hvor Bjørn Erik Alvor også måtte havne. At vi innfører noe, og så blir det rettslig prøvet, og så blir det underkjent. La det være helt klart. Jeg tror dersom dette innføres, så kan vi begynne å holde pusten alle sammen før det kommer en sak. Dette ting som blir rettslig prøvet. Det blir rettslig prøvet I mange land. Det kommer til å bli rettslig prøvet her også. Og vi må for all del ikke havne I den situasjonen som Bjørn Erik advarer mot, at ja, men det står seg ikke I en rettslig prøve. Dit må vi altså ikke. Men så altså det jeg da opptatt av at alle de dommene jeg har lest, jeg har faktisk lest ganske mange med mitt beste teknologskjønn. Noen av dem har lest både på engelsk og svensk for å prøve å forstå hva dette egentlig snakk om men det altså og jeg har lyst til å si det enda en gang ingen av dem sier noe om hvor man skal samles data det sies altså om hvilke data de skal få lov til å se og vi må være jeg tror vi må være veldig forsiktige med å si nei, vi skal ikke avlyse med grensen og så tro at nå disse debatten over det da altså da vi I en situasjon så vi virkelig nødt til å holde debatten levende for da kommer noe annet til å skje og vi må ha grep om hva det Bjørn? Ja, det jeg helt enig I og den ikke sant, hvilke modeller det vi har og her den modellen om du vil som ligger til grunn for dette fibre som avlyttes med enkle filtre enkelt fortalt for meg selv og det en for enkel modell, det jeg helt enig I Fiber en av fryktelig mange kilder, men ikke bare det. Dataene brukes ikke bare I den bitte lille modellen som tegnet I rapporten. Om ikke annet så bæres de hodet til folk inn til andre datasystemer og brukes videre der. Mer sannsynlig går det direkte fra et datasystem til et annet I en hver realistisk verden. Og den type modeller må man begynne å ta innover seg. Altså, du har mange kilder, noen åpne, noen mindre åpne, og du har en fusjon av data som det som du faktisk forholder deg til når du gjør etterretningsarbeid, som du gjør, altså, eller markedsføringsarbeid. Det ikke stor strukturmessig forskjell på akkurat dette punktet. Ja, hvis man skal gjøre denne jobben en gang til, så må man ha et sånt fokus. Hvis ikke, så vil jeg ikke ha noen som helst tro på det, enkelt og greit. Bjørn Erik. Altså, det jo noen av de avgrensningene, akkurat fiber eller ikke, det skal jeg vel ikke ta noe sånn spesielt stilling til, men det jo liksom her begrensninger I formål, ikke sant? Det begrensninger I personkrets, det knytning mellom den som har gjort noe galt og de data man lager, så det en rekke kriterier som stiller opp her, sånn som man går gjennom. Og vi snakket litt om formål I stad. Dere sier jo to ting I utvalgets utredning. Dere sier, ok, det cybertrussel og terrorisme som man skal bekjempe, men samtidig så knytter dere formålet opp mot e-tjenesteloven I dag, som meget bredt.
Det til og med politiske føringer som kan være et formål, sånn som jeg leser det. Mulig at man må innfortolke det kun hvis det gjelder cyber og terror. Men ikke sant, dette formål som, som etter min oppfatning, uten at vi skal dra så alt for mye inn I det finjuridiske her, for da, da faller jeg også, også av. Men at det langt utenfor det man snakker om av formål I disse to dommene, der man utrolig mye mer precis for det man egentlig skal gå etter. Så det en stor juridisk øvelse og mye juridisk tenkning man skal få gjøre for å få dette til. Og så jo det neste spørsmålet, vil man allikevel gjøre det? Ikke sant? For man skal ikke, igjen, jeg vil advare mot at man legger seg opp til grensen av hva som lovlig. Altså vi må ikke balansere på en knivsegg her, det tror jeg absolutt ingen tjent med. At man legger seg helt opp til grensen av hva som lovlig. I lys av EMK og grunnlovens paragraf 102 og EUs charter. Man må ha en margin så at man sikker på at man ligger på innsiden. Hvis ikke så kommer denne debatten til å fortsette, og man kommer ikke til å få opp å si, ro eller arbeidsro for de som trenger denne kapasiteten. Jeg griper fatt I noe du sier som går på hvor dataene samles inn. Altså jeg ikke opptatt av hvor de dataene samles inn. Jeg opptatt av hvilke data skal samles inn, hva skal kriteriene være, og hva skal kriteriene være for å bruke de dataene. Det det som poenget, ikke om det på grensen, eller om det innenlands, eller om det utenlands. Da vi helt enige. Og så den digitale verden så vond og vanskelig med oss, at de samme problemene dukker opp alle steder disse dataene kunne samles inn. Ja, dessverre. Det et mer generelt spørsmål som kommer fra Harald Stavn I NITO. Hvordan står dette forslaget, altså DGF, seg mot det nye personverndirektivet som på vei? Fra EU, antar jeg. Nei, altså dette jo et, den nye forordningen, den vil jo ikke ramme seg dette. Dette jo på det polisiære området, forsvarets område, utenriksetterretning. Så jeg tror ikke det får noen direkte innvirkning på forordningen. Nå vet jeg at det blir et justisdirektiv. Jeg ser litt på deg tilbake her. Ja, det en justis... ikke et direktiv, men en, et direktiv. Det direktiv, ikke en forordning. Ja. Mens det som på en måte litt poeng I forhold til det spørsmålet jo... at den nye forordningen vil langt på vei ha de samme kriteriene for at du skal ha spesifikt formål, at du skal samle inn data bare nødvendig for det formålet, så det helt I tråd, altså protestene mot dette helt I tråd med det som kommer I det nye personverndirektivet. Mm. Eller forordningen. Ja. Begge deler egentlig, men ok. Et mer sånn prinsipielt spørsmål, som da jeg leste det første gang, så følte jeg at det jo helt opplagt, men veldig nysgjerrig på deres kommentar på det. Skal de sivile, frie og demokratiske rettighetene på internett være tilsvarende de tradisjonelle rettighetene vi har I det fysiske samfunnet vi lever I? Svar på det ja. Ja. Første svaret mitt det noen forskjell? Altså, ja. Vi lever I en verden hvor internett QED. For jeg føler at det her jo noe av det vi slåss for nå, og sørger for at det blir ivaretatt. Ja, det var jo fort. kan du kommentere litt til det? For jeg jo helt enig I det som sies her, at svaret jo helt opplagt ja, at det må det jo være. Men det vi utfordres på at den digitale verden annerledes enn den fysiske. Så det andre ting vi utfordres på, det andre spørsmål vi må besvare, og det andre løsninger vi må finne, og det den debatten vi har her nå. Hvordan finner vi de løsningene på den måten at disse frihetene du snakker om like store, også I det digitale rom? Det den debatten vi må ha. Mm. Og der vil jeg jo si at Bjørn Erik var inne på med nedkjølingseffekten jo en veldig skummel utvikling hvis denne type tiltak innføres over hele den vestlige verden. Hva fører det til av fri samfunnsdebatt og bruk av på en måte de informasjonskilder og det som finnes på internett? Mm. Hvis man hele tiden vet at her sitter det noen I bakgrunnen som kan komme til å kikke inn I den informasjonen og bruke den. Mm. Frykten vil jo alltid, og konspirasjonsteoriene vil jo komme til å florere rundt hva dette brukes til. Kan jeg få si litt om det? Ja, kom igjen. Ja. Ok, så nå skal jeg gå litt utenfor landets grenser.
Fordi frykt for å bli overvåket, det altså, her I Norge så vi så privilegierte at vi vet jo ikke selv. Teknologiene som vi har snakket om her, de brukes I andre land for å styre raketter mot folk, eller for å finne ut hvem som skal tas og plages, eller verre ting. Altså det rett og slett ikke noen barnelek vi snakker om, det våpen. Og det hvordan skal vi håndtere disse våpene på en ordentlig måte som gjør at de verdiene som viktige I dette samfunnet her faktisk blir bevart, selv om vi har bevepnet. Ja. Det ikke et tullespørsmål, men bevepning av politiet, hvor mye debatt var det ikke rundt det? Dette her mye viktigere, mye, mye viktigere, og litt lignende årsaker. Så det jeg egentlig savner oftere og tydeligere og klarere formulering av hva disse frihetene vi så gjerne ønsker å bevare skal være. Jeg skal ikke komme med noen lang liste nå, men den ene tingen jeg synes viktigst, at det skal være fullt mulig å være dundrende uenig, I hvert fall med staten. Og du skal ha mulighet til å være det, og snakke med andre om det, og snakke med journalister om det, og I det hele tatt sørge for at du dundrende uenig I en interessant offentlighet. Og hvis noe som helst begynner å ta litt rand på det der, da det virkelig grunn til å rope varsko. Men det skjer jo ikke her I Norge, fordi vi veldig godt vant, og vi litt naive. Men det også en ting som skjer med denne nye digitale virkeligheten, det at de tingene som har beskyttet oss, og som har gjort at vi har kunnet være naive, de ikke nødvendigvis sanne lenger. Vi har folk som banker på dørene våre fra mange steder, og både over internett og uten internett. Og hvis vi reagerer bare på dette som trusler som vi skal forsvare oss mot, og glemmer at den viktigste trusselen at hvis vi ikke har et godt fungerende demokratisk samfunn, ja vel, da har de vunnet allikevel. Hva skal du se på? Skal du se på ark eller skal du se på pennen bak? Du nødt til å fokusere på det som viktig, ikke det som lett synlig. Trusselen blir ofte veldig lett synlig når de snakker om cyberangrep eller noe sånt nå, men nedkjølingseffekten antagelig farligere over tid. Bjørn Erik. Ja, og her vi på det som jeg noen ganger har kalt for de små skrittsvei. Det ikke sånn at vi plutselig våkner opp en dag og så lever vi I et nedkjølt samfunn. Dette blir tatt skrittvis. Og det derfor jeg begynte I sted med å si liksom, hvor vi har gått siden 2001. Da. Jeg tror de fleste opplever Norge sånn som jeg, et fritt demokratisk land hvor du kan si hva du vil, hvor du ikke, man går ikke rundt og føler seg overvåket eller går rundt og redd for det man sier eller hva man gjør, men vi ser tendenser til det. Vi har målt og vi ser tendenser til det. Og dette kommer smygende inn. Det kommer liksom gående skritt for skritt. Og nå vi altså på den vel sjette, hvis dette vedtas, tar vi med DLD, så det vel det syvende overvåkningstiltak som kommer siden 2001. Det ganske mye. Og man har ikke satt seg ned og gjort en vurdering av personvernets kår I justissektoren. Det har man aldri gjort. Personvernkommisjonen I 2009 gjorde det på de andre områdene, men ikke på justissektoren. Så vi mener også at det er på høy tid, og dette har jo til og med I datakrimutredningen til politidirektoratet, så tok det jo til ordet nettopp for at man skulle gjøre det. Så politiet har også vært enig I dette. Så det å gjøre den litt brede vurderingen og se hvor står vi hen nå? Hvor står vi egentlig nå? Hvor langt skal vi gå videre på den veien som vi nå inne på? Det en utrolig viktig debatt, for hvis vi står igjen der tilbake til den dagen samfunnet begynner å kjøles ned, så tror jeg det alt for sent å snu. Mm. Kan jeg bare stille et kjapt spørsmål på det? Den på? Ja. Peter, du kan introdusere deg først. Ja, gjerne. Ja. Peter Crook heter jeg. Jobber I Microsoft tilfeldigvis, men det irrelevant. Spørsmålet mitt den nedkjølingseffekten. Jeg forstår ikke helt den, fordi det dere snakker om hele tiden en offentlig debatt. Man skal kunne gå ut og si offentlig hva man mener om det ene og det andre. Og det I sin natur offentlig. Altså hvis jeg utdannet på Facebook eller sender et leseinnlegg til Aftenposten, så kommer jo det ut offentlig. Hva da problemet med overvåkning? At det også ligger der. Altså jeg ser ikke den nedkjøringseffekten. Jeg forstår ikke det. Jeg vet om dere kan forklare den litt bedre. Ja.
Ja, det fordi myndighetene kanskje ikke liker det du skriver. Hvis man setter dette veldig på spissen, så det liksom den siden av det. Og at du da tenker at... Vi ser jo det allerede i dag. Jo, men vent da. Ikke sant? Dette helt andre analysemetoder som man kommer til å bruke. Man kommer til å lagre, man kan begynne å analysere det som gjør dette annerledes. Men en side av nedkjølingseffekten som kanskje jeg mer opptatt av enn akkurat den offentlige samtalen, i hvert fall sånn, på det stadiet vi står på nå, det at folk ikke vil kommunisere seg imellom. At jeg ønsker ikke å sende en e-post eller ta en telefon eller hva det måtte være til en venn som har sittet i fengsel, til jeg ønsker ikke å sjekke ut hvis det en muslimsk kvinne, skal jeg ta meg hijaben eller ikke, sjekke ut skal jeg gjøre dette her. Sånn. Det mange sånne situasjoner hvor de som lever litt sånn i, og misforstår meg rett i den lovlige randzonen av samfunnet, det de som slutter å kommunisere, det aller første, det sånn som jeg sa på avslutningen, det de jeg mest redd for. Og du må huske på at dette ikke alltid rasjonelt. Og det har EU-domstolen påpekt i disse dommene sine også. Dette kan gi folk en følelse av å være under kontinuerlig overvåkning. Det nedkjøring, det, hvis den følelsen setter seg hos folk. Og hvis det en, selv om det en subjektiv opplevelse, så det et objektivt faktum og en objektiv størrelse som man politisk må forholde seg til. Man blir en kjapp replikk for neste spørsmål. Nei, jeg har bare lyst til å støtte Bjørn Erik. Dette er et viktig tema. Det veldig godt beskrevet, og det knyttet til den opprappe ting som vi alle kjenner på, at når vi tror vi blir observert, så oppfører vi oss annerledes enn hva vi ellers gjør. Når vi helt alene for oss selv inn på et rom, så gjør vi ting vi ikke ville funnet på å gjøre i offentligheten. Og den forsterkes, det veldig godt beskrevet, at den forsterkes ved at man blir mindre i offentlig debatt. Og så det veldig lite målt. Altså vi vet veldig lite om den effekten og hvor sterk den og der synes jeg det henger et stort spørsmålstegn. Men hvis den sterk, så det noe vi skal ta på stort alvor. Ja. Da har vi et spørsmål til fra salen. Ja, Ina Lindahl Nyrud, Norsk Journalistlag. Jeg har lyst til å ta opp tråden med noe som Thon var litt inne på innledningsvis, nemlig den nedkjølende effekten som jo der i forhold til kildevernet, altså journalisters vern om anonyme kilder og upublisert materiale. Og Thon var inne på at han ønsket at man skulle nedsette et alternativt utvalg som da blant annet kan se på eventuelle begrensninger av hensyn til menneskerettighetene. Nå det da slik at kildevernet en menneskerettighet. Det da hjemlet i EMK artikkel 10. Og det da slik at et slik utvalg ble faktisk nedsatt i tilknytning til arbeidet da EU-domstolen anså datalagringsdirektivet som ugyldig. Regjeringen nedsatte nemlig et ekspertutvalg som da bestod av Hans Petter Graver og Henning Harborg, med andre ord to svært kompetente menn, som skulle se på og utrede hvilke tilpasninger i norske regler som var nødvendige for at Norge ikke skulle krenke menneskerettighetene dersom det skulle innføres en norsk lagringslov. Og de konkluderte i 2015 i usedvanlig klar juridisk tale at de mente at en slik norsk lagringslov ikke var mulig, og at da var hovedbegrunnelsen for det at det neppe teknisk mulig å utforme en lagringsplikt som unntar data om nettopp anonyme kilder og upublisert materiale. Og da mitt spørsmål til Lysne, og det hvordan det mulig å fremme DGF-forslaget uten å berøre denne rapporten? Og det da slik at når nå DGF går lengre enn datalagringsdirektivet, så må jeg jo si at det for meg ubegripelig at forslaget kan vedtas uten ytterligere rettssikkerhetsgarantier for kildevernet. Og så til slutt så vil jeg bare legge til at i forrige uke så ble det da kjent at kulturkomiteen på Stortinget, en samlet komité, går inn for nettopp det Thon etterlyste, og se på konsekvensene av alle disse forslagene som har kommet siden 2001 om overvåkning, og da i lys av kildevernet se på konsekvensene. Så det ligger altså på bordet til et sånt forslag. Men altså spørsmålet mitt går altså til Lysne.
Ja. Takk skal du ha. Det et veldig viktig spørsmål, og det berører naturligvis både journalister, altså journalister kildevern. Det berører også langt flere yrkesgrupper som har en form for vern. Det berører informasjon i klient-advokatforholdet. Det gjelder mellom pasient og lege, som har akkurat den samme problemstillingen ved seg. Og vi diskuterte det ganske lenge. Hva gjør vi med de yrkesgruppene som har akkurat det ved seg, at kommunikasjonen deres må ha et særskilt vern? Og vi diskuterte lenge, kan vi ha register hvor man blir oppmerksom på at man en journalist og så videre? Vi endte opp med at nei, men det trodde vi ikke på. Dermed så plasserte vi det altså til en menneskelig vurdering i domstolen. Og det også en av grunnene til at vi la dette opp på en sånn måte at det skulle være umulig for en etterretningsoffiser eller etterretningspersonell å lese noe informasjon uten at en domstol har sagt at det akkurat denne informasjonen, den får du lov å lese til akkurat dette formålet. Og så dette med å fanges inn der. Så tror jeg du har rett i at vi har ikke skrevet den diskusjonen ut. Men at det eksplisitte kildevernet, altså vernet av pasient-legeforholdet, av klient-advokatforholdet, det må da ivaretas av domstolen hver gang de får en forespørsel fra E-tjenesten om at nå det noe vi gjerne skal se på. Da neste. Ja, jeg heter Monika Hemmingby, kommer fra DIFI, men til tross for det så kan jeg ikke noe om teknologi og digitalisering i nevneverdig grad. Jeg har andre oppgaver der. Så jeg har et ganske banalt spørsmål, men du fra EFN var jo litt inne på det her. Og det hva egentlig den store forskjellen på det myndighetene ønsker å gjøre her, og det vi allerede tillater at private aktører gjør som Facebook og Google og Apple og Google? Jeg skjønner ikke helt hva forskjellen er. Fordi jeg leser jo ikke de 100 sidene med engelske brukervilkår før jeg logger meg inn på noe. Viktigste forskjellen er at du gir ikke samtykke til digital sånn grensekontroll, skal jeg kalle det. Altså, du har ikke valg. Hvis trafikken din går over en fiber, så blir den fanget opp. Hvis du tar og gjør noen ting til en kommersiell aktør, så for det første så skal du inngå en avtale. For det annet så det begrensninger på hvordan den avtalen har lov å utformes. De avtalene blir strengere nå i år, på grunn av forordning, hva det kalte det. Og i tillegg til det så har du også du personlig har mulighet til å gå til retten og begynne å snakke om den avtalen som du har med denne leverandøren foregått på riktig vis eller ikke. Det vil være helt andre mekanismer som hvor ikke du direkte part i noe som helst som vil være regulerende for dette grannet her. Vi skal bare til salen. Nå det 1, 2, 3, 4. Bare si at dere vet at jeg ikke har glemt dere. Femte der nede. Femte var der, ja. Kan jeg? Nei, det Bjørn Erik først. Jeg vil gjerne også få kommentere på det, for det er jo det samme dataen vi snakker om mye her, ikke sant? De dataene som du snakker om, de vil gå gjennom disse kablene som man nå skal lytte på. Og Bjørn uttrykte det helt presist. Det er ulike formål. Altså, det en veldig stor forskjell? For det er ikke noe dårlig spørsmål du stiller på noen måte, men vi må huske på det at selv om Facebook og Google kan gjøre veldig mye med dataene våre, så kan ikke de overvåke oss, sånn hardcore overvåke oss. De kan ikke putte oss i fengsel. De kan ikke straffe oss. Ikke sant? Det veldig mange begrensninger. Heller ikke kan sette oss i fengsel. Nei da, det kan de ikke gjøre. Nei da, det kan de ikke gjøre. Men de har ikke noe til PST som kan gjøre det. Jo da, men at de dataene som de samler opp i dette lager ikke kan brukes til aksjoner mot folk, for eksempel, til, altså, hvorfor skal man ellers gjøre det? Altså, det for å avdekke alvorlige ting, så de kan gjøre helt andre ting med dataene. Men det kanskje enda klarere for ETS, for de jobber jo altså, litt sånn mer på systemnivå, trusselaktører, sånne ting som det en så personrettig, i hvert fall sånn som dere beskriver det i rapporten. Men det jo samme dataene som politiet her ofte interessert i og sånt, men de har andre fullmakter. Altså, det er statens maktapparat som skal ha større begrensninger, sånn som jeg ser det, til å bruke data enn det private aktører. Og derfor, i det så ligger det selvfølgelig ikke på frikjenning av en del av det Google og Facebook gjør, men det kan vi diskutere en annen gang. Det er mye kritisk der også. Hvis du kort, så På det samme, altså, Google og Facebook jo våre venner. Vi bruker dem jo. Vi bytter at de kan bruke vår informasjon med at vi kan bruke dem til noe nyttig. Og det en avtale vi inngår. Og de avtalene underlagt ganske klare reguleringer på hva de får lov å bruke informasjonen til.
Det I et nøtteskal, akkurat sånn som Bjørn sa. Da det deg. Jeg heter Anniken Seip, og jeg lurer på om Lysne-utvalget har gått langt nok. Jeg holder på å lese om sensuren I Danmark-Norge fram til 1814, og da ser jeg veldig på dette her med selvsensuren som ble utviklet, og for assosiasjoner til at det samme skjer nå, ikke sant? Og jeg har lurt på nå som teknologien så bra, har dere vurdert å bruke droner med video med gode mikrofoner? Og hvorfor har dere eventuelt avgrenset dere fra dem? Da vi... Da kan du bare fort si at det berører dette spørsmålet som Bjørn Erik sier. Altså, hva kan vi gjøre I stedet? Og så det sånn at det, akkurat det virkemiddel du nevner der, det vil nok være relevant I antagelig I antiterrorbekjempelse. Men neppe I det som jeg tror den viktigste begrunnelsen for det digitale grenseforsvar, nemlig å sikre landet I det digitale rom. Du får ikke avlest hva som skjer digitalt ved hjelp av en drone. Ja. Neste spørsmål. Ja, takk. Jeg heter Inge Marie Sunde. Jeg professor ved Politihøgskolen og også medlem I EOS-utvalget. Og jeg synes det har vært litt rart å følge debatten, som veldig viktig, og det veldig bra at det blir en informert debatt om dette tiltaket som foreslått. Men jeg tenker at det blir presentert som om dette noe helt utrolig nytt, og slik har jeg aldri jobbet før, og jeg har et veldig uklart samfunnsoppdrag som så vitt og diffust at det helt umulig å føre kontroll med at de holder seg innenfor rammene. Jeg tenker at de premissene der, de burde man egentlig avklare. Vi har en lov som definerer samfunnsoppdraget, og det også et hovedpunkt her. Det som skaper problemet at mandatet gjelder utenlandsetterretning, og at denne forskjellen, altså den geografiske definisjonen av innland og utland, ikke lenger relevant og meningsfylt I forhold til å utnytte informasjon fra mobilkommunikasjon. Og det jo sånn at e-tjenesten allerede utnytter metadata fra mobilkommunikasjon, og de har utviklet sitt eget interne regelverk for å håndtere dette her. Og det har vi I EOS-utvalget sagt at det ikke tilfredsstillende. Vi antar at det kreves en klarere lovregulering av måten de utnytter metadataene på. Og det jo egentlig det Lysne II-rapporten nå legger opp til, at man får en klarere regulering etter en debatt som hører med til ny lovgivning, om hvordan disse dataene kan brukes, innhentes, lagres, kontrolleres til bruk for analyseformål. Det ikke noe nytt ved dette her, annet enn at man nå fanger opp mer data, fordi at så mye mer går over fiber enn over de andre kanalene som jeg har tilgang til. Og jeg står ikke her og sier ting jeg ikke har lov til å si, for vi har innlagt en melding, særskilt melding, til Stortinget om dette, og den skal behandles neste måned. Takk. Manne Berrett. Da det, etter han, så det fjerde bakerste rad, nest bakerste rad, men du først av de, og så det en I midten. Dagens team. Ja. Christian, når setter du strek? Når setter du strek? Halv. Ferdig til halv. Ja, ferdig til halv for å begynne å samle opp, for vi har ikke så innmari mye tid. Ja, mitt navn Paul. Driver med IT-sikkerhet. Og selvfølgelig, dette da veldig interessant for meg. For jeg ser jo litt på dette her og sier at ja, ok. Jeg ser jo egentlig essensen for hva egentlig DGF skal være. Men formålet for hele DGF
det for å ta cyberangrepp, eller det for å ta alle forbrytere? Hvis det meningen at man skal ta alle forbrytere, så må det settes veldig store regler for det. Men hvis det for å ta cyberangrepp, så lurer jeg på at man bør legge ansvaret der ansvaret skal ligge. Og der bedriften i Norge, de som driver med IT-sikkerhet der, som må ta det ansvaret. Ikke dere. Men det staten Norge som dere skal beskytte, så jeg helt forståelsesfull for det. Men jeg synes det blir litt feil å sette dere på den biten at, ok, hvis dere skal ta cyberangrep mot staten Norge, greit, det et forsvar. Hvis dere skal ta alle forbrytere, så det et annet formål, og da beveger det seg innenfor personvern med en gang. Så jeg lurer litt på, hva blir formålet? Hvor har dere tenkt å ligge dere hen? Skal bedriftene ta ansvaret selv, eller skal dere ta ansvaret for bedriftene? Olav? Aller først det helt enkle. Dette skal ikke brukes til å ta kriminelle. Altså det skal avgrenset mot straffeforfølgingsformål. Jeg tror at hvis man brukte det til straffeforfølgingsformål, så tror jeg at Tele2-dommen helt tydelig rett før jul, gjør det klart at nei, det vil ikke være lov. Dette utenlandsetterretning. Det å prøve å finne ut hva det som foregår i utlandet, som en trussel for Norge og norske borgere. Og så den cybersiden av det som sånn at, ja, men hvem det som skal beskyttes? Burde man ikke overlette dette til bedriftene? Det to svar på. Det ene at, ja, det hadde vært, vi har et kjempebehov for at bedriftene og virksomhetene blir bedre på dette. Det et enormt gap i forhold til hvor gode de burde være. Og så det punkt to som sånn at, ja, men en del angrep har det ved seg, at den informasjonen man trenger for å oppdage dem, det bare etterretningstjenesten som sitter på. Fordi de har fått den gjennom etterretningssamarbeid, og de får ikke lov til å gi den videre. Og det gjør at det av spesiell interesse å gi etterretningstjenesten tilgang til å oppdage hvorvidt kjente angrep som man har sett andre steder i verden, også nå rettes mot Norge. Det kan vi ikke legge på bedriftene, for de kommer ikke til å få lov til å få den informasjonen. Takk. Hei, jeg heter Anine, og jeg jobber i Kommunal- og moderniseringsdepartementet. Jeg bare lurte på hvordan de kontrollmekanismene med domstolskontroll som redegjort for i rapporten, hvordan de tenkt å fungere i en nødretts- og krisesituasjon, hvor presset på å få informasjon veldig raskt stort. Og det andre spørsmålet dette samarbeidet mellom PST og etterretningstjenesten i det felles kontraterrorsenteret, hvordan informasjon som glider derfra til PST, og da kanskje PST initierer egen kommunikasjonskontroll, og da hvordan PST kan føre bevis i retten for at vilkåret om skjellig grunn til mistanke oppfylt, uten å si at mistanken stammer fra informasjon fra DGF. Ja, det skal ikke jeg svare på. Nei, samarbeidet mellom PST og E viktig her, fordi det akkurat der spørsmålet om formålsutglidning kommer helt på spissen. PST opererer innenlands for å oppdage folk som gjør gale ting innenlands, mens etterretningstjenesten opererer utenlands. Og så det sånn at alle land gjør det da naturligvis sånn at de er friere i frie virkemidler når det gjelder å overvåke hva som skjer utenlands enn hva som skjer innenlands. Og grunnen til det opplagt at jeg ikke så bekymret for man i Tyskland overvåker meg, for jeg kan velge å la være å reise til Tyskland, men jeg kan altså ikke velge å la være å bo i Norge. Så skille mellom PST og E viktig her. De har det samme i USA, der det skille mellom CIA og FBI. Og så det sånn at ja, men hvordan skal dette rent praktisk gjennomføres? Dette diskuterte vi ganske mye, ikke sant? Fordi vi havner jo da i en situasjon hvor det sånn at E sitter på en del informasjon fra Digitalt Grenseforsvar, som de bare har fått ut dersom det var utenlands etterretningsrelevant. I den informasjonen så finner de at, oi, du verden, ja, her var det noe som antagelig ville ført til en straffesak i Norge. Da sier vi at den informasjonen, nei, den kan dere altså ikke levere videre. Men dere får lov til å gi leads om at, ok, følg med på hva disse menneskene gjør. Hvis dere skal bruke det noe som helst sted, denne saken her videre, så kan dere altså ikke bruke noe av vårt materiale i noen rettsak, for det kommer dere ikke til å få lov til. Men følg med på disse personene, se om dere klarer å få tak i noe på annet vis.
det var den linjen vi la oss på, men debatten om det et hensiktsmessig punkt å legge seg på, og om det la seg forsvare, den ser jeg gjerne at skjer, fordi dette et ganske springende punkt, og det helt sentralt når det gjelder spørsmålet om formålet til klimen. Først Bjørn, så Bjørn Erik og Arva. Jeg skal være kort. Den sporten der har til og med et eget navn, parallell konstruksjon. Hvordan å konstruere parallell bevisføring som kommer omkring til samme vei som det du innsamlet hemmelig, men som skråstrek ulovlig, avhengig av hvordan du ser på det, men som bruker bare åpne og lovlige kilder. Du kan gå på kurs for å lære å gjøre det. Bjørn Erik. Men så det vel, nå får du korrigere meg, Olav, men så det vel sånn at PST også vil ha nytte av informasjon som fanges opp her? Det vil du ha. For sånn som jeg forstod det, hvis det snakk om at man innenfor e-tjenestens formål, altså utenlands etterretning, så kan det også deles mye friere med PST. Og det for så vidt ikke noe kritikk fra meg i det, men det vel riktig det, sånn at det er ikke bare e-tjenesten som kan få data fra DGF. Ja, nå må juristene svare på dette. For jeg tror det ganske sikkert det sånn. Gjeldende lovgivning, og hver gang disse spørsmålene har diskutert i utvalget, så har jeg sittet med veldig stive ører og prøvd å lære det jeg kan. Jeg tror jeg skal være veldig forsiktig nå med å prøve å lære noe som helst. Ja. Men det jeg er opptatt av er at vi har en grunnig diskusjon av akkurat det skillet der vi bygger på banen. Det viktig, og det helt sentralt i formålsutglidningssammenheng. Mm. For det vel bare overskuddsinformasjon som skal slettes, men det som ligger innenfor etterretningstjenestens formål, det kan deles med andre, sånn som jeg forstår det. Jeg ser du nikker der. Jeg er helt enig. Det er akkurat det som står i rapporten, og det klart, når lovhjemlene er skjønnsmessige, så vil det veldig fort kunne bli en glidning i hva er det som ligger innenfor e-tjenestens formål. Den andre ting som jeg hadde tenkt å kommentere, det at uten at det skal være noen kritikk av norske domstoler, men det slik, og det har vi som advokater ganske mye erfaring for, at selv ulovlig innsamlede bevis blir tillatt i norske domstoler. Det ikke slik i norske domstoler som det når du ser advokatfilmer eller sånt fra USA, hvor man avskjærer bevis fortløpende fordi at de ulovlig innsamlet. De blir vurdert av retten hvorvidt det har relevans for saken, selv om det ulovlig innsamlet. Selv om det skal i prinsippet etter lovgivningen avvises. Ja. Godt poeng. Da har vi dreit 5 minutter igjen. Bakerst her. Mitt navn Helge Blindheim, jeg kommer fra direktoratet for e-helse. Vi har avgitt høringssvar til høringen, og summen av våre betraktninger munner ut i at vi går imot foreslåtte DGF. Et element som vi opplever veldig viktig nettopp nedkjølingseffekten. Vi en aktør som står sentralt i arbeidet, brede arbeidet med digitalisering i offentlig sektor. Vi veldig avhengig av tillit i befolkningen til bruk av digitale tjenester, men mer enn det. I tiden fremover så vil digitale tjenester som vil være grensekryssende i sin natur være helt integrert med helsetjenesten. Så den følelsen av overvåkning som det en risiko for at befolkningen kan utvikle, vil kunne medføre en risiko for at deres oppførsel mot helsepersonell, pasient-behandler-relasjonen, kan endres på en slik måte at ikke den reelle informasjonen kommer behandleren i hende, og at man oppfører seg annerledes i dette. Man kan miste tillit til helsetjenesten som sådan, ikke bare løse de tekniske løsningene vi bruker. Det har med forholdsmessighet å gjøre, og i den vurderingen av forholdsmessighet som høringen eller rapporten viser, så savner vi den bredden av vurdering av hvordan effekten av dette kan være i flere sektorer. Ikke bare behovene her. Er det noe som Lysne-utvalget kan kommentere? Jeg støtter observasjonen, og du har helt rett i at den rapporten vi skrev, så har vi ikke gått gjennom sektor for sektor og sett på hva blir spesielt gjeldende i denne sektoren. Jeg tror at det må vi nesten ta gjennom høringsrunden. Jeg veldig glad for at innspillet da har kommet der. Det har et tidsmessig aspekt her også, naturligvis, med den tiden man har til å jobbe fram dette her. Det vi skrev om dette er knyttet til de tiden vi allerede har beskrevet, altså nedkjølingseffekten. Du oppfører deg annerledes når du vet at du blir observert, enn hvordan du ellers gjør det.
Og det slår naturligvis inn på en helt spesiell og muligens særegen måte I helsevesenet. Det kan veldig godt tenkes. Jeg skal lese høringssvaret deres. Da har vi bare plass til to spørsmål til. Førstemann bak her. Hei, Henrik Ekholt heter jeg, rykende fersk kriminolog. Masteren min handler om overvåking. Jeg fant blant annet nedkjølingseffekt. Eksempel. Helt vanlig norsk muslimsk ungdom som ikke valgte å snakke om islam på telefonen I frykt for at en lampe skulle lyse et sted, eller kall det hva du vil. Og som jeg tror Thon sa, det ikke nødvendigvis rasjonelt eller reelt, men man tror at dette kan skje. Les masteren min. Jeg klar for meg selv. Jeg hang opp to ting som Lysne sa. Det første, mulig jeg oppfattet deg feil, litt sånn bisetning. Du sa om etterretningstjenesten ikke får digital grenseforsvar, så vil de kanskje gjøre noe annet, og da kanskje uten kontroll og kanskje I skjul. Og jeg bare lurer på, kan du si noe mer om det? For det høres jo litt sånn ut som en subtil trussel av noe slag. Nummer to, du sa også at vi I dag avhengig og får veldig mye etterretning fra våre samarbeidspartnere, altså andre lands etterretningstjenester. Og godt poeng at de selvfølgelig ikke underlagt norsk kontroll og liksom norske formål og disse tingene. Men har vi noen grunn til å tro, vi ikke naive hvis vi tror at vi ikke kommer til å fortsette å få det selv om vi får vårt eget grenseforsvar? Og også vil det også medføre at vi vil dele vår etterretning med andre lands etterretningstjenester, som kanskje vil være ikke formålstjenlig for de igjen. Takk. Takk. Det siste et veldig, veldig godt poeng, og det nettopp derfor jeg så fryktelig opptatt av at nå må vi ta denne debatten, for hvis denne debatten her blir god, så får vi knesatt veldig skarpe grenser for hvilken informasjon det vi egentlig komfortable med, at etterretningstjenesten får tak I fra det digitale rom, uavhengig av hvor vi får tak I den fra. Mer opptatt av at debatten skal være god enn at jeg får det akkurat som jeg vil her, så hviler det akkurat på det du sier der. Vi står overfor et enormt problem når det gjelder å balansere sikkerhet og sårbarhet mot personvern I det digitale rom, og den debatten ikke enkel, og den må altså løses ved at den blir god. Så hadde du et første poeng som var dette med en sånn dulk trussel, og det ja, hvis de ikke får DGF, så vil de gjøre noe annet. Og så jeg sier jo det, og så biter jeg meg litt I leppene når jeg sier det, fordi da jeg kommer inn I et domene som sånn at ja, men her kan man jo ikke snakke mer. Ikke sant? Hemmelige tjenestens oppgave kan bare løses I hemmelighet. Ikke sant? Og da, der står saken. Og det er litt sånn mareritt I denne diskusjonen I det hele tatt. Altså, at det en del ting du bare ikke kan si. Men det jeg kan si, naturligvis, det at ja, så lenge vi gir etterretningstjenesten slike oppdrag som det jeg nevnte I sted, altså undersøk hvorvidt det blir gjort hackerangrep I Norge med den hensikt å påvirke norske valg, så lenge vi gir dem den typen oppdrag, så kommer de til å sørge for at de må ha digital aksess et eller annet sted for å få løst det oppdraget. Og den realiteten må vi ta inn over oss. Det det som ligger litt grann I det. Det står også en annen setning i utvalgsrapporten som virkelig sjokkerte meg da jeg hørte den første gang, men det sannsynligvis en selvfølgelig siden ingen andre plukker den opp. Altså etterretningstjenesten altså da gjennom lov og instruks har de åpnet for å bryte utenlandsk lov. Sånn det. Og så det ganske opplagt, ikke sant? Hvis vi skal hente ut informasjon som noen andre land prøver å holde hemmelig, så gjør de det ved å bryte fremmed lov. Og det klart at det betyr at den måten, den muligheten de har for å gjøre ting, for å få tak I digital informasjon fra utenfor våre grenser, den ganske stor. Og det må vi være klar over. Det på et veldig, veldig viktig poeng, hva alternativene? Og jeg også leser utvalget på samme måte som deg, at de sier langt på vei at alternativet til DGF mye verre. Men det må vi være veldig forsiktige altså, med å gi oss inn på den veien og argumentere, for det vet vi faktisk ingenting om. En ting at vi ikke kjenner kapasiteten og skal ikke kjenne ES-kapasiteter, det er noe så sin sak. Men det var heller ikke utvalgets oppdrag å utrede. Dere skulle ikke utrede hvilke alternativer man hadde, men det jo et helt, helt sentralt spørsmål.
For man skal ikke få mer virkemidler enn det man trenger til å løse oppdraget sitt. Og så det også sånn at man skal ikke ha alle de virkemidler man nødvendigvis trenger for å løse oppdraget sitt heller, for da støtter man mot internasjonale forpliktelser. Så det ikke sånn at hvis man skal stoppe et hackerangrepp, altså, nå det ikke sikkert at det mulig å overtolke deg litt, men hvis man sier at ja, oppdraget å stoppe et hackerangrepp mot det norske valget, så må jo e-tjenesten løse det oppdraget innenfor de lover og regler som gjelder. De kan ikke bruke alle muligheter for å gjøre det. Men jeg synes at utvalget nesten skulle holdt seg litt grann for god for å dra opp den parallellen, at alternativet til DGF kan faktisk bli mye verre, for det en veldig tynn analyse, den på to spalter eller et eller annet sånt nå, men det må man jo gå dypt og grave i, ikke sant, før man skal kunne hevde det, og jeg på ingen måte overbevist over det dere skriver der, det blir litt sånn, ja, det som Harborg graver i sitt utdrakt, i sin utredning om datakommunikasjon, som du fra journalistlaget visst til, at det løse påstander og anekdoter. Det ikke mer enn det, altså. Men la oss da være enige om en ting, og det at hvis vi nå sier nei til digitalt grenseforsvar, så ikke den diskusjonen over. Altså, vi blir da nødt til å ha en ny diskusjon om hva det vi skal gjøre i stedet. For det det som min største frykt, at vi, mens vi sitter og drikker champagne over at det blir nei til digitalt grenseforsvar, så taper vi kampen for personvernet. Det det jeg redd for. Så dette ikke over hvis vi sier nei til dette. Da må jeg, skal du får under ett minutt. Det skal jeg klare. Ludvig Sandell heter jeg, har fancy titeln etisk hacker. Og det betyr at jeg egentlig gjør akkurat samme som en hacker, men jeg gjør det på en hyggelig måte. Fortrinnsvis for kunder som vet om hva jeg driver med. For meg da, så det sånn at jeg lurer på, vi i ferd med å personverne oss til en større sårbarhet i samfunnet? Det finnes en grunn til at NATO har definert cyber som et krigsdomene på lik linje med luft, vann, sjø. Altså, er det en fare her at vi setter personvernet så høyt at vi gjør oss ekstremt sårbare for angrep utenfra, helt til den grense at vi kanskje setter oss i fare for å bli okkupert utenfra fordi vi ønsker å holde personvernet i hevd? Takk. Ja, nå har vel diskusjonen de 15 siste årene vist at det det motsatt som skjer. For hvis vi ser på 2002, 5, 8, 13, 16, med unntak av datalagringsdirektivet, så det jo utelukkende de harde overvåkningsinteressene som har trumfet personvernet. Det jo det som har vært utviklingen de siste årene. Og jeg får jo dette spørsmålet noen ganger, liksom, hvorfor skal personvernet alltid vinne? Noen andre kommentarer på etisk hacking? Nei, ikke annet enn at jeg synes spørsmålet ditt kaster et skarpt lys over hvor vanskelig dette er. Ja. Det det egentlig gjør. Som jeg sa tidligere, jeg betrakter de virkemidlene her som ekvivalente med en type våpen, og de må behandles som det. Så spørsmålet, skal du ha et bevepnet forsvar, eller skal du ha personvern? Selvfølgelig skal vi ha begge deler. Det hele poenget. Vi nødt til å unngå at vi må velge. Skal vi ta en avsluttende kommentar fra hver enkelt av dere? Og da kan vi begynne med deg, Bjørn Erik. Nei, altså nå har vi holdt på her i 2,5 time. Jeg har egentlig ikke så veldig mye mer å si. Hovedbudskapet mitt forhåpentligvis oppfattet, og det at vi må si nei til digitalt grenseforsvar, for det et alt for stort inngrep mot personvernet. Det vil føre til formålsutglidning, det vil føre til nedkjølingseffekt, og hvis vi skal i hele tatt tenke på veta noe slik som dette, så må vi begynne helt fra starten av. Og hvis noen har tolket meg sånn, at jeg går inn for at vi skal lage et slags grenseforsvar i Norge, bare så at jeg har sagt, det feil. Jeg sier at vi kan ta en debatt på det. Det mulig at vi skal ha en viss adgang til å patrullere nettet, at vi skal se på kapasitetene, men at liksom det gjør at vi skal få et sånt hardcore grenseforsvar eller annet, med noe klarere former og sånn, det ikke det jeg har sagt. Men vi må ha en debatt på det videre, og den deltar jeg absolutt veldig gjerne. Olav, jeg tror jeg tar deg til. Men hovedmålet i dette, for nå diskuterer vi digitalt grenseforsvar, og vårt viktigste mål nå, det å komme så mange motforestillinger at ikke det blir vedtatt, og det skal jeg ikke prøve å legge skjul på. Arve? Jeg ikke helt på linje med Bjørn Erik. Jeg mener at vi kanskje må ha et eller annet, men ikke den formen som det foreslått. Så jeg tror at dette med å ha en veldig bred debatt hvor alle
de relevante interessene og for så vidt sektorproblemstillingene med nedkjølingseffekt kommer klart til ordet, veldig viktig. Og så det slik, det sa jeg vel I min innledning også, at dette ikke et lovforslag. Dette et forslag om noe som skal gjøres til gjenstand for en lovgivningsprosess som skal igjennom I Stortinget. Sånn at denne debatten kommer til å pågå I hvert fall I et par år til før vi får en endelig lovgivning som går ut på noe som I nærheten av dette. Mm. Bjørn? Ja, to ting. Først jeg må moderere det jeg sa til deg. For jeg sa selvfølgelig skal vi ha et forslag, og det mener jeg. Men jeg vet, FN mange folk I FN, og det finnes folk som ikke enige I det. Så det min mening, ikke FNs mening, bare så vi klare på det. Den andre tingen at... Jeg synes, som jeg kom I min konklusjon på presentasjonen min, at jeg synes ikke at dette godt nok til at man kan konkludere om at det som foreslått bra. Og det betyr at jeg synes man må tilbake til tegnebrettet, tegne nytt, og vurdere det. Og det I grunn så langt jeg villig til å gå. Det disse prinsipielle tingene som hele tiden skal settes veldig tydelig. Jeg skal ikke gjenta de her. Men igjen, jeg synes absolutt at vi skal ha et forsvar I dette landet, min personlige mening. Men dette ikke løsningen på det. Takk. Så, Olav, hvordan har disse 2,5 timene vært? Nei, det har jeg lyst til å si hjertelig takk til alle sammen. Jeg begynte med å si at jeg først og fremst opptatt av at nå får en god debatt, og nå går jeg ganske glad herfra. Dette har vært svært bra, både fra dere I salen og fra innlederne. Og så må jeg også tilstå at ja, men helt lett ikke stå her og være alene. Sånn det jo, naturligvis. Men det noe så. Og så vil jeg også si at I debatten videre, Så jeg har ikke skiftet mening. Jeg mener fremdeles at jo, jeg lander der jeg landet I juni. Det bestemte jeg for at jo, dette går jeg for. Og jeg kommer til å insistere på å prøve å holde debatten på. La oss nå ikke diskutere hvordan vi ordner personvernet ved å påpeke hvor det greit at etterretningstjenesten skal få lov til å hente data. Da taper vi. La oss diskutere hvilke data vi kan få lov til å hente ut, og hvordan vi sikrer oss mot at de går over de grensene. Der det personvernslaget kommer til å stå. Tusen takk. Nå har dere vært her I 2,5 timer. Vi ganske sliten alle sammen, så jeg sier tusen, tusen takk, Bjørn Erik. Olav. Arve.